Ja. Men jeg har litt lyst til å klare 105 i dag. Det knuser du i dag. Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind. And it's not the first time we've gone through this. Yes, da er vi klare for maksløft. Yes. Nå har begge et mål om, eller jeg har i hvert fall et mål om 105. Målet mitt har jo veldig lenge vært 100. Og sist jeg testet var i desember i fjor. Da var det 97,5 som er det meste jeg har fått opp. Men jeg har litt lyst til å klare 105 i dag. Det knuser du i dag. Vi får se når vi bygger oss opp. Også. Men i hvert fall 100. Ja, det må vi få til. I hvert fall 100. Hvis vi har en bra dag, så kanskje det blir 105. Ja. Det er så kjipt å ikke få det på, men vi må prøve. Ja, vi må prøve. Få se han. Mm-hmm. Litt nok nå, så blir det så bra. Jeg har allerede fått i meg 180 milligram koffein. Ja, det har du. Tilskudd, så langt. Jeg har følt spent. Prøv å ta den her grep, da. Ja. Nå er det 90. Det skal vi klare. Det er 3 av i forgårs. Bra! Problem. Det er 97,5. Ja. Det er din gamle mat. Det er ikke sant for selv. Ja, det er ikke sant. Skal vi se, Yeah.
Vi skal vel teste en til med de andre. Nå sparer du til deg. Bra jobba da. Ja, vi er ferdig. 10 kilo. Yes. Dritbra. Dritgei. 7,5. Ja. Og du også? 7,5. Ja. Ja. Det er jo fint. Ja. Jeg vet ikke om jeg skulle prøve 107,5 en gang til, men siden jeg har vant på hodet også, så sparer vi det. Så sparer vi det neste maks. Det blir bra. Ja. Det er fornuftig. Det blir minst 112 på deg da. Oi, det vet jeg altså. Vet du, jeg følte jeg hadde en veldig bra dag i dag. Men, skal jeg i hvert fall klare 110 en gang til. Det er noe. Og neste gang så kan enda flere av de andre bli med. Ja. Det blir gøy. Kanskje vi blir litt enda mer gira. Vi kan ta det på fellestrening. Alle er med. Alle må ta. Alle må ta med. Yes, for i dag. Bra. Bra jobba. Bra jobba. Yes! Ha den! Ha det! Den var god. Den var god.